altså mitt lyckligaste ögonblick upplevde jag på den turen där. Wow. Och det var de sista dagarna. För när du startar på 0 meter. Jag startade helt från kysten. Mm. Och när du kommer fram till Sydpolen så är det på nästan 3000 meter. Fy faen, det visste jeg ikke. Nei, det visste ikke jeg heller. Nei, det er bare flatt fram, tenker jeg. Ja, nei, det var mye mer fjell, og det var mye mer oppover enn jeg trodde. Og det var jo en dag der, så holdt jeg på i 20 timer. Da måtte jeg jo dele opp hulken min i 4-5, og ta pose for pose opp bakken. Så det var en drøy dag, da. Så, nei, du går fra 0 til, jeg tror det 2850, eller sånn, ja. At sydpolpunkt ligger på. Og det blir, så blir det kaldere og kaldere. Ja. Så de siste 10 dagene, da blir det jo, Amundsen kalte det for fiskelim. Du har lettere og lettere pulk, for du mister en kilo pulken omtrent hver dag, på grunn av at du bruker fuel og mat, da. Mm-hmm. Men pulken føles like tung dag 50 som en, fordi at på grunn av kulla, og du blir jo sliten nå, ikke sant? Mm. Du mister krefter, så føles pulken faktisk ganske jevnt tungt da. Så de siste dagene så blir det jo kaldere, og du er tynnere. Jeg gikk jo ned 28 kilo på den turen der. Hva er din, skal vi si, normalvekt, og hvor mye veide du før du begynte? Jeg veide 96 da jeg begynte, veier sånn normalt kanskje sånn 2-3,80, tenker jeg. Ja, 96. Var det fett du la på der, eller muskler? Ja, begge deler. Ja. Godt med fett. Det var beist da, 96 kilo. Ja, da var jeg 96 kilo, da var du, det var trøkk da. Ja. Da kunne du dra de 120 kiloene. Men så da, på slutten så er du jo mer og mer sliten. Og så når du da kommer inn i teltet på kvelden da, og du har liksom gått 12, 14, 15 timer, eller hva det er for noe. Det varierte veldig, faktisk. Og så hadde jeg en liten grop, sånn at jeg kunne sette bein, så kunne jeg sitte inn i teltet. Mm. Så hadde jeg spart noen sjokoladebiter fra lunsjposen min, som jeg hadde puttet i lårelomma mi. Mm. Så det første jeg gjorde når jeg satt meg ned, før jeg tok av meg noe som helst, så satt jeg på primusen, tok litt snø, tok opp i de sjokoladebitene jeg hadde spart fra lunsjposen, og så hadde jeg en pose med litt kakao, som jeg også hadde litt sånn pulverkaffe oppi, så putta jeg oppi, dryssa jeg bare det oppi, og så lagde jeg meg en ordentlig kopp kakao, i det jeg gikk inn i teltet. Da fikk jeg tårer i øynene. Av ren glede. Altså det var sånn, jeg får det neste tåre i øynene å tenke på nå. Det er den vakreste, fineste, herligste følelsen jeg har fått i mitt liv. De der 8-10 siste dagene når jeg kom inn i teltet på vei inn til Sydpolen. Men snakk om knapp, altså knapphet kan jo skape glede. Hvis du mangler, altså du kan jo bli lykkelig av en glass med vann, hvis du er tørst nok, ikke sant? Og det er det vi snakket om med dagens samfunn, å skape og snu Maslows behovspyramide og sånn. Mm. Altså vi har det så godt at vi opplever jo ikke det der. Jeg tror jo at vi som sankere og jegere for 30 000 år siden fikk mer av disse intense øyeblikkene da. Mm.